God kveld, god kveld. Her er jeg direkte fra Finnsnes kirke. Og det som skjer her er noe ganske unikt i Norge, på en negativ måte. Her i denne kirka så har en familie på tre. Det er Dilani og Mary Angelan og Anthony Pillay Johnson Collin. De har suttet i kirkeasyl i snart 7 år. Og hvis historikeren er rett, så er det bare en iransk kvinne som på 90-tallet har levd lengre på kirkeasyl på Mysen. Og den kirka på, det er kirka her på Finnsnes som har åpnet dørene og gitt familien Johnson Collin kirkeasyl. Og faren, Anthony Pillay, han har jobbet i opposisjon, LTT, Tigrans bank. Problemet er at UNE ikke tror på dem. UNE tror heller ikke på et vel av vittner som kan stadfeste at det her stemmer. Som tidligere sjefsforhandler på Sri Lanka, Erik Solheim, og flere andre. Her skal vi komme videre inn på. Og dermed så har de vært helt avhengig av støtta fra lokalsamfunnet her på Finnsnes. Så med oss i dag har vi rett og slett Dilani Johnson Collin. Så her kommer hun. Hei, hei Dilani. Hei. Så fint at du har lyst til å være med på sendingen vår, så at jeg får lov til å komme her på kirka og høre og se hvordan ting er. Kan du fortelle litt om hvordan du har havnet her på kirka i Finnsnes? Ja, tusen takk, og tusen takk for ditt engasjement. Det betyr veldig mye for oss. Ja, som du sagt, jeg heter Dilani og er 33 år. Sammen med mine foreldre har jeg nå sittet 6 år og 8 måneder i kirkeasyl i Finnsnes kirke, og i tillegg 5 år i mottak. Vi kom til asylmottak på Finnsnes høsten 2009 etter å klart å flytte fra Sri Lanka etter borgerkrigen som endte i en massakre. Jeg var 7 år i 1995 og skjønte lite av det som foregikk rundt meg. Vi måtte forlate hjemmet vårt i Jaffna på Sri Lanka på grunn av krigshandlingene. Vi har rømt fra en forferdelig krig og har mistet eiendelene og vennene mine. Jeg har skilt lag med brødrene mine på grunn av borgerkrigen. Massevis av blod, lemstede kropper, venner som kollapset våre øynene mine, ubrent menneskekropper, fortvilte mennesker som ba om hjelp, sult og sovneløshet. Alle måtte bare berge seg selv så godt man kunne. Bomber, kanonliv, rekket angrep, mange andre bomber drepte tusenvis av mennesker. Jeg hører fortsette alle krigene som var overlatt. Bare de som overlevde visste hvor forferdelig livet var. Da var min eldste bror en arrestert anklaget for mord på en politiker og min yngste bror en arrestert og torturert i den forbindelse. På den måten klarte de å presse frem til tilståelse, og min yngste bror har fått opphold og bor i Kanada. Min eldste broren sitter fortsatt i fengsel, og saken mot han utsett stadig. Det var dette vi fortalte om det første asylintervjuet. Vi fortalte ikke alt om våre tilknytning til LTT, det som tamiltigrene. Vi var nemlig blitt advart mot den siden tigrene var regnet som en terrororganisasjon. Da fikk vi avslag fra UDI om opphold. Fortalte vi mer om tilknytninger til LTT sin daværende advokat. Dette ble videre få midler til UDI, men ble ikke tatt tilfelle. Siden har dette blitt brukt mot oss. Hvorfor fortalte dere ikke dette med en gang? Mitt svar. Forstår ikke myndighetene vår frykt det første intervjuet da vi kom til Norge? Forstår de ikke traumene våre? Vi kom fra et land der vi ikke kunne stole på myndighetene. Vi visste heller ikke om vi kunne stole på tolken.
Myndighetene etterspurte flere vittner og nye bevis. Når nye vittner deltok i retten, så var de ikke viktige likevel. Det ble ikke trodd. Alt vi la fram var ikke viktig. Saken er ikke troverdighet. Rapport fra Erik Solheim, tidligere fredsmegler på Sri Lanka, om forholdene på Sri Lanka og situasjoner for de med LTT-tilknytning blir ikke vedlagt av UNE. Verken for styrke vår troverdighet eller vår vitnetroverdighet. Hvem er ellers troverdige til å bekrefte vitnenes troverdighet? Nylig har både tidligere generalinspektør for Hæren Lars Johan Solberg og Sri Lanka observatør Lars Fredrik Bleimen bekreftet historien vår om tilknytning til tamiltigrene i LTT. Dette var likevel ikke godt nok for UNE. Politiet besøk på våre tidligere adresser i Sri Lanka, disse kan dokumenteres, avvise som utgjør en fare for vår ved en eventuell retur. Politiet var hjemme hos oss igjen i 22. februar i år. UNE viser heller ingen forståelse for at det å være i familien med en drapssikker person i seg selv er en stor risiko på Sri Lanka. Ifølge slektninger vår på Sri Lanka har politiet vært på letning etter oss flere ganger. Jeg skjønner ikke hva som skal til for UNE at skal si at det er farlig for oss å returnere. Nå er det så mange Sri Lanka-kapasiteter som støtter oss. Det er bare UNE som benekter faren. Vil de at vi skal sitte her i kirka resten av livet? UNE sier at familien har endret forklaring gjennom årene. Og deres historie er ikke blitt mer troverdig. De har bygget ut forklaringen sin gjennom år, og de snakker usant. Dette er veldig sårende, og det er vondt å bli behandlet slik av en offentlig instans som UNE. Vi fortalte ikke alt om vår tilknytning til LTT i det første intervjuet, men senere har vi turt å fortelle om våre roller som radiojournalist og bankansatt. Dette har vi holdt fast ved siden. Jeg var 21 år da jeg kom til Norge. Nå er jeg 33. Det er viktige år som er blitt bort for meg. Jeg hadde lyst til å lære norsk og studere videre. Jeg ønsker å få meg jobb, og jeg ønsker å finne kjæreste. Men ingenting av dette har skjedd. Må jeg gi opp alle mine ønsker og drømmer nå? Jeg ønsker å leve et vanlig liv. Hvor lenge må jeg vente på det? De siste 12 årene har jeg lært mange ting i kirka. Jeg hjelper til med de som trengs alt fra lyd og stemning og streaming til og koke kaffe og lage vafler, steke noe og lage plakater, redigere gudstjeneste, musikk og film og noe. Ja. Og jeg lærte hvordan man strikker genser og lager kort. Jeg er med på ungdomskor og kirkeband. Hvis jeg hadde fått ha et normalt liv disse 12 årene, ville jeg ha studert og fått meg jobb. Jeg ville betalt skatt, og kanskje ville jeg hatt en familie. Jeg er redd. Jeg er redd for fremtiden og bekymret for mine aldrende foreldre. Det skremmer meg hele tiden. Jeg er redd for å miste dem hvis denne situasjonen skal fortsette. Vi er dypt deprimert, sover lite og stresser mye. Vi blir ikke trodd av norske myndigheter. Blir kalt løgnere av UNE. Dette er veldig sårende. Det gjør veldig vondt og stadig å høre fra UNE at dere snakker usant. Ja. Som en bror, som min bror, han er i fengsel på Sri Lanka, og en bror som fikk flyktningstatus av UNHCR og fikk opphold i Canada.
Selv kom vi til Norge, men ble avvist her. Så spør jeg dere, har jeg valgt feil land? Takk. Tusen takk, Dilan. Det er en utrolig sterk historie, og tusen takk for at du deler dette her med oss. Og jeg har blitt satt meg ordentlig inn i den saken her kun det siste året. Og det er ikke til å begripe, det er til å bli svart i sjela av, rett og slett, å lese hvordan norske myndigheter fratar folk alminnelig rettssikkerhet. Hvordan man ikke blir trodd på helt vanvittige grunnlag. Så, og det er jo heldigvis er det ikke bare, står du ikke alene i dette her. Vi har også med oss Odd Fredriksen i støttegruppa for familien Johnson Colin. Og velkommen, Odd. Flott at du kunne være med. Ja, hei. Takk skal du ha. Det er jo en, litt av en fortelling. Og fortell litt om hvordan du kom inn i dette støttearbeidet. Jeg var jo medlem av UNE, nemndmedlem i fire år fra 2013 til 2016. Så etter at jeg var ferdig med det, så engasjerte meg også i den støttegruppa, som jo da hadde vært i funksjon i flere år, faktisk ledet av kona mi, Kjellrun. Og etter det så har vi har jo jobbet kontinuerlig med å prøve å skaffe den informasjonen og den dokumentasjonen, og hjelpe familien med å skaffe den dokumentasjonen som vi tenkte skulle til for at vi skulle overbevise utlendingsnemnda om at de hadde rett på opphold i Norge. Så det er jo det jobben har bestått i. Hatt kontakt med lokalpresse, nasjonalpresse, jobbet i forhold til den advokaten som sitter i Bergen og som fører saken deres som rent juridisk. Så det er jo, vi jobber jo mot alle de instansene for å støtte opp om familien. Og ikke minst så er jo den viktigste, aller viktigste rollen er jo kanskje nettopp å være tilgjengelig for familien for å hjelpe dem i den håpløse livssituasjonen de er i. Så den viktigste grunnen til at jeg er her i kveld, det er jo nettopp kanskje for å være en støtte for Dilani og for familien. For det er klart at det er en forferdelig vanskelig tilværelse å bo på denne måten, og særlig over så lang tid. Så vi merker jo at de blir mer og mer preget av denne situasjonen. Jeg forteller litt om, altså det har jo vært, hvis det er en ting som er veldig slående i den saken her, er den kolossale støtta som familien har fått i Finnsnes. Og det er imponerende engasjement. Jeg forstår jo veldig godt engasjementet, men altså for en by. Fortell litt om hvordan dere merker støtta fra befolkningen i Finnsnes. Ja, vi merker det jo på veldig mange måter. Ikke minst så er, det jo, er vi jo i en situasjon hvor det koster å ha en advokat, det koster å leve, og vi merker det jo ikke minst på det når det gjelder folks giverglede og kommer med pengestøtte for at vi skal klare de oppgavene, både i forhold til livsopphold, men ikke minst i forhold til å betale advokathonorar. Og da skal det jo sies at advokaten, han er jo rimelig. Han tar ikke det honorar han kunne tatt. Så han er jo en viktig støttespiller han også. Men uansett, det er klart at det koster penger, og vi merker det veldig på den støtten fra folk at når det er behov for penger, så ryr det inn. Rett og slett. Men vi merker det jo ellers også med at med folks støtteerklæringer på ulike måter kommer til kirka
med å ønske å være behjelpelig på alle mulige måter. Og vinteren 2020, like før pandemien slo til, så arrangerte vi jo et fakkeltog til støtte for familien, og det var vel 300-400 som gikk i toget. I tillegg ble det vel samlet inn en tett på 1500 underskrifter lokalt til støtte for familien. Så det er jo en solid dokumentasjon på at støtten lokalt er stor. Og jeg tror jo at også det at familien, så langt det har vært mulig for dem, at de engasjerer seg i lokalsamfunnet, både i kirka, i det som foregår i kirka, det er jo også noe som folk legger merke til. Og som gjør at folk oppfatter at de ressurssterke og de gode menneskene som denne familien er. Og det medvirker jo også til at folk ønsker å støtte. Hva vil du si er liksom det mest graverende i den saken her, i møte med utlendingsnemnda? Det mest graverende, så det er jo det som jeg opplever som den mangelen på rettssikkerhet som preger saken, både når det gjelder behandlinger i UDI og utlendingsnemnda, men også i rettssystemet, altså i rettsvesenet. Det at de fire siste avslagene har vært gjort uten at det har vært en eneste gang i løpet av disse 12 årene som de har vært her i Norge, har ikke vært avholdt et eneste nemndmøte. Det har hele tiden bare vært en nemndleder som på egen hånd har avgjort saken, begrunnet ut fra at det er ingen tvil. Og når vi tenker på all den dokumentasjonen vi har sendt inn, og der man likevel kan påstå at det er ingen tvil, så er det ganske hoderystende. Kan du ta eksempler på dokumentasjonen som har vært sendt inn i løpet av det siste året? Altså, fra den siste omgjøringsbegjæringen ble sendt inn i slutten av mars 2020, så hadde vi allerede sendt inn vitnesprov fra Erik Solheim, som da var fredsmegler i Sri Lanka. Så fikk vi en britisk journalist som gjorde en ganske grundig research, sendte faktisk en representant hit for å intervjue Anton Pillai, altså Colin, om situasjoner, og brukte det til å lage en ganske fyldig rapport for hvordan situasjonen er i Sri Lanka etter borgerkrigen. Den ble da sendt inn da i forbindelse med den omgjøringsbegjæringen. Så i løpet av året så kom vi i kontakt med Lars Sjølberg og Lars Bleimann, som da, det var vel takket være Sten Gunnar, som satt dem inn i denne saken. Og de har jo skrevet jo begge to rapporter hvor de begrunner og viser hvorfor det er farlig for dem å reise tilbake. Hvem er, hvis du bare får det uinnvidde, forteller hvem dette er. Lars Sjølberg, han var leder for noe som heter Sri Lanka Monitoring Mission, som overvåket våpenhvilen som var frem til 2008. Hans bakgrunn er jo at han har vært generalinspektør for Hæren. Han har også vært leder for Brigade Nord, så vidt jeg vet. Og har i det hele tatt, han har jobbet i Norad, og har som sagt gjennom den rollen i Sri Lanka solid kunnskap om det som foregikk og som ledet opp til den borgerkrigen ble avsluttet i 2009. Lars Bleimann, han jobbet i den samme organisasjonen, han var, kan du si, en underordnet, som jobbet nettopp i det området hvor familien bodde, i den nordlige Sri Lanka. Og da vi møtte dem første gangen, så slo jo han Lars Bleimann fast at han kjente dem jo igjen med en gang. Han kjente både Dilani og faren igjen, da han så dem på, vi hadde sånn digitalt møte.
Så de bevitner jo at, at det, både den tilknytningen som de har til LTT, men også den, den farlige situasjonen som, som, som er i landet. Senere har jo da også professor Øyvind Fuglerud, som er en Sri Lanka-ekspert, har skrevet bøker om situasjonen i Sri Lanka. Han har bevitnet at det er ikke trygt for familien rent tilbake. Og Iselin Frydenlund, som er professor ved, ved Menighetsfakultetet, og har, har også solid kunnskap om Sri Lanka, sier det samme. Så alt dette har jo da blitt lagt fram i løpet av det siste året, fra, fra vinteren 2020 og fram til vinteren 2021. Men det har jeg ikke fått, det har da, som jeg bruker å si, det har ikke beveget under en millimeter. Så her er vi en situasjon der de får avslag fordi at utlendingsnemnda tror ikke på dem, at de faktisk har vært tilknyttet de tamilske frigjøringsbevegelsen. Ja. Og så mener da UNE også at det er trygt å reise tilbake uansett. Og begge påstandene har blitt tilbakevist. For det første har de fått vitner som bevitner at familien, det de sier er riktig. De, Erik Solheim kan bekrefte, Sølberg kan bekrefte. Her er det bekreftet for meget betrodde personer fra myndighetens side, at dette er familiens historie sannferdig. Og ikke minst så kan de også fortelle at situasjonen på Sri Lanka er farlig å vende tilbake til. Noe UNE ikke mener det. Men det er vel en annen instans som også mener at det er farlig å dra tilbake til FN som regjeringen, eller som UNE ikke lytter til. Og det er jo FN. Fortell litt om det også. Ja, FN de har jo laget flere rapporter, og de har jo faktisk dagen etter at det siste avslaget kom, så vedtok jo Menneskerettighetsrådet i FN å starte en gransking av, av forholdene i Sri Lanka på bakgrunn av det som man ser har vært en veldig negativ utvikling i løpet av de siste årene etter det siste presidentvalget. For det er jo et faktum at dagens president i Sri Lanka er den samme som var forsvarsminister og som ledet massakren mot tamilene i 2009. Da var hans bror president. Denne broren, han er nå statsminister, mens, mens forsvarsministeren fra den gang er, er president. Og det er jo helt tydelige tegn på antidemokratiske tendenser i landet etter at de kom til makten i 2019, var det vel. Så, og det er vel bakgrunnen, noe av bakgrunnen for at, at menneskerettighetsrådet i FN har vedtatt å starte en slik gransking. Og vi har jo også gjort det til et poeng at hvis det kan jo kanskje til og med ende med at man fra FNs side etablerer et slags tribunal med tanke på å granske både det som skjedde under krig, borgerkrigen og senere, så vil jo selvfølgelig denne familien og andre tamiler i eksil være viktige vittner. Og det vittner kan de jo bare være så lenge de ikke er i Sri Lanka. Nettopp. Og bare for å legge til enda en vanvittighet i den saken her, så har jo vi stilt flere spørsmål til regjeringen, blant annet til utenriksministeren, og spurt om utenriksministeren er enig i at situasjonen på Sri Lanka er i forverring, og at menneskerettssituasjonen er uholdbar. Og der sier utenriksministeren i Norge, ja, det er en farlig situasjon, og er bekymret for utviklingen der. Det samme sier justisministeren. Men UNE, som behandler saker, lar seg ikke påvirke. De mener at det er ingen nye elementer i saken. Og vi skal trekke inn den fjerde person i vår samtale her, Sten Gunnar Bonnevik. Hei. Heisann. Og jeg husker veldig godt når jeg tilfeldigvis møtte deg på gata i Oslo. Du sa, Torger. Og det som var så komisk da, det er at da hadde jeg nettopp blitt, da hadde jeg løpt av samme dag, så hadde jeg nettopp blitt kontaktet av våre folk i SV i Finnsnes, som sa at du, Torger, du må engasjere denne saken her. Og samme dag så møtte jeg deg på gata, helt sånn tilfeldig.
Og vi avtalte et møte der du sa, den her saken må du engasjere deg i, Torgeir. Så det er veldig gøy at, at du kommer inn her. Fortell litt om ditt engasjement i den saken her. Ja, da kan jeg jo si at det rommet som Maud og Delaney setter, der vokser jeg opp nesten, kan du si. Jeg er fra Finnsnes, og jeg spilte tromme og sang i kor da jeg vokste opp på en veldig, veldig, veldig oldre plass og et veldig fint miljø i kirka. Så jeg er jo knyttet til plassen jeg vokste opp i, og er jo veldig, veldig imponert. Jeg kjenner jo veldig mange av folkene som er engasjert rundt familien, og er veldig, veldig imponert over det motet som familien Colin viser, og den helt utrolige holdningen de har, men også det arbeidet som gjøres rundt dem. Og det jeg kan nesten ikke tro at jeg ikke har skjønt før hva som har foregått, men når jeg skjønte hva slags situasjon det var, og jeg så hva som hadde utspilt seg i de årene frem til jeg begynte å engasjere meg for, det er vel et år siden, eller det er kanskje faktisk under et år siden, så tenkte jeg at jeg skylder å bruke det jeg kan gjøre. Det lille jeg kan, jeg er ikke hverken advokat eller menneskerettighetsekspert eller Sinanka-ekspert, men jeg har nå jobbet med media, og jeg har jobbet inn mot politiske myndigheter i mange år gjennom ulike jobber, så jeg tenkte at jeg må bare gjøre det jeg kan her, fordi at det er mange andre som gjør det de kan, og hvis vi til sammen kan være med og få denne saken dit den hører hjemme, og det er en løsning som gjør at familien Colin kan være i Norge, så må vi bare gjøre det, fordi at Jeg har nesten ikke samvittighet til å ikke gjøre noe. Ja. Og det du begynte å gå i gang med en gang, det var å gå løs på argumentene til UNE, og blant annet bidra med vitneprov som kunne bekrefte. Fortell litt om det arbeidet der. Ja, nei, altså, jeg begynte jo å se på, jeg kjente veldig, veldig fort at, Delaney sa jo her i begynnelsen, har vi kommet til feil land? Og jeg synes jo også det er verdt å spørre seg, har man gått inn i feil kirke? Fordi at jeg så med en gang hvor vanskelig det var å få et trykk på saken, særlig i sosiale, i media. I sentral media, det var litt sånn talende for saken at jeg jobbet mot kontakter jeg har sentralt i NRK, og hvor man sa at NRK har en policy på at vi jobber ikke med enkeltsaker sånn her, det har vi et prinsipp på, og jeg tror det gikk mindre enn i uka så var NRK langt inn i den saken fra Asker med han som skulle bli sendt ut til Jordan. Så det så langt var til det prinsippet. Men det var nærmere. Folk sto på plenen utenfor Stortinget og med plakater, og da var det mye lettere å tiltrekke seg kamera og så videre. Så jeg bare gjorde en sånn i hodet mitt at ok, kanskje hadde man gått inn i Vålerenga kirke den gangen, så hadde man kanskje vært ute for lenge siden, fordi at det er medietrykket du kan klare å oppnå. Det, da begynte jeg å se, hvem kan vi klare å engasjere i dette her, som sett sentralt, og som kan skape et sentralt engasjement her, og at det ikke bare er en sak. Og jeg mener jo at lokal media, og særlig Folkebladet, har gjort en fantastisk jobb i dette. Jeg er veldig, veldig imponert over det. Jeg håper de får skuprisen for det arbeidet de har gjort en gang en dag. Men saker trengs og løftes høyere opp, og da begynte jeg å se på hvem kjenner jeg som, hvem har jeg i mitt nettverk som kan noe om dette her. Og da kom jeg jo på at min gamle sjef
i Hæren, altså generalinspektør i Hæren, det høres ut som en slags inspektørstilling, men det er altså ikke det, det er de aller, aller øverste stillingen i Hæren, den som sitter på det aller øverste nivået i den største av våre fire forsvarsgreiene, Lars Sølberg, som da etter at han var ferdig i Hæren som general, hadde denne utsendingen til Sri Lanka. Så vi hadde et møte, og vi satt oss ned og så på hva vi kunne gjøre, og det førte jo da til det møtet dere hadde, og at og Lars, til tross for at jeg tror at han nå håper enda, og altså han ønsker nok fortsatt å ha en rolle i dette her, så han å kunne ha tilgang på det på det sirankiske miljøet, så det var ikke så enkelt for han å, tror jeg, gå ut og være veldig tydelig og stå fram med et så klart budskap, men han valgte det til slutt, og det er jeg utrolig glad for, og det tror jeg var viktig, men det er jo helt utrolig å se at folk som Erik Solheim, som Lars Sølberg, Lars Breimen, som har vært så betrodd, du er betrodd til å ha altså ansvaret, det øverste operative ansvaret for Hæren i Norge, men å bli trudd av UNE på et vitneprov og en vurdering av sikkerhetssituasjonen. Er det noe som en hærmann er vant til å gjøre, så er det å vurdere en sikkerhetssituasjon og bli bare blankt avvist som et vitne uten verdi. Det er så utrolig, og det er provoserende, men det er også sånn at jeg nesten ikke tror at dette skjer i det landet som jeg er så stolt av å bo i og være en del av. Ja, altså, jeg har lest gjennom det UNE, deres siste runde, siste avslag, der de i stor grad egentlig sier at det er ingenting nytt som har kommet i saken. Og alt det vi har snakket om til nå er nye opplysninger. Etter min enkle vurdering er jo UNE sin argumentasjon, sitt grunnlag for avvisning, er jo egentlig slått sønder og sammen. Men likevel, den ser vi da der, at familien fortsatt er på kirkeasyl. Og det her er jo litt sånn som, hvertfall for meg har vært en veldig sterk opplevelse. Men jeg spør deg, Sten Gunnar, hvordan har det her gitt deg et nytt perspektiv på rettssikkerhet i Norge? Ja, det er det. Helt uten tvil. Vi kommer fra et land der tillit er viktig. Sant? Der vi understreker det ukentlig nærmest i kronikker og i den offentlige debatten, at denne tilliten mellom folk og myndigheter er så viktig. Sånn at jeg opplever jo både med meg selv og folk jeg snakker med, at når man sier at det her har det ikke vært satt nemnd, det er en person som vurderer både om det er tvil, og om, altså som kan ta nemlig altså grunnlagsbeslutninger for så å ta neste beslutning også. Så det er nesten sånn at jeg kan ikke tro det, at det er så enkelt. Det er nesten sånn at jeg vil ikke tro det, for jeg vil jo veldig gjerne være med på å opprettholde denne tilliten til myndigheten vår, så jeg vil jo veldig gjerne at det skal være sant at vi er en rettsstat tvers gjennom at vi behandler folk på en måte som skiller seg fra mange andre land, sant? At vi har idealer som henger så høyt, så det har vært vanskelig nesten å ta inn over seg at man har behandlet denne saken på den måten man har behandlet det på. Men det står jo svart på hvitt i det siste avslaget. Det har vært behandlet uten nemnd, og det har det vært gjort 3-4 ganger før. Og det er en arroganse og en jeg vil også si mangel på transparens og mangel på åpenhet, fordi at det vises til at det er ikke kommet noe nytt, vi vurderer at det ikke har kommet nytt, det vises til en kommunikasjon mot Landinfo, men det vises ikke til
hvem er disse instansene som overprøver de vittneprovene som er kommet? Hvem er de instansene som sier at på tross av Human Rights Watch, på tross av FN, på tross av de vittnene som har sagt, så vi har noen andre vurderinger, noen andre analyser som ligger til grunn, som vi kan feste så stor lit til at vi kan sette alle de andre til sides. Jeg har lyst til å se de analysene. Det står ingenting på Landinfo om det. Man legger det ikke ved, man viser ikke til noe skriftlig, det er ingen personer som står frem og sier at jeg står for denne analysen. Den skiller seg fra Iselin Frydenlund og Øyvind Fuglerud, våre fremste eksperter på Sri Lanka. Den skiller seg fra alle de andre på en så dramatisk måte at UNE velger å sette alt annet til sides og stole utelukkende på denne. Denne dokumentasjonen vil jeg se, men den er det ingen som har sett. Og jeg lurer på, hvor finnes den? Ja. Og du har jo den der andre dimensjonen her, at den norske stat fra utenriksdepartementet mener jo at det er en farlig og en forverret utvikling på Sri Lanka. Men den andre delen av staten, UNE, undergraver det også. Så her er det jo ingenting som henger på greip. Og Odd, tilbake til støttegruppa, for dere har jo vært, det kan jo Dilani også, fortalte jo Dilani viktigheten av støttegruppa for at det skal være levelig så lenge på kirkeasyl. Altså snart 7 år, folkens. Det er helt utrolig lenge på kirkeasyl. Og Odd, det er også en menneskelig dimensjon i dette her, fordi at utlendingsmyndighetene, de kan jo se bort, viser det seg, fra fakta, som at familien har hatt tilknytning til frigjøringsbevegelsen, eller at det er farlig å dra tilbake. De kan se bort ifra det. Men de kan ikke se bort ifra den menneskelige situasjonen det er å være på kirkeasyl så lenge. Kan du si litt om sånn, du som har vært fulgt familien tett i flere år nå, kan du fortelle hvordan du vurderer den menneskelige situasjonen som du ser? Ja, det jeg var jo litt inne på det i sted også. Altså, det er klart at de har det forferdelig tøft. Og vi merker altså, det er klart at vi har jo også rapporter som har slått fast at de lider jo av posttraumatisk stresssyndrom. Det gjelder hele familien, alle tre. Så det er jo slått fast. Og det var for så vidt også lagt frem for UNE, men det bryr de seg ikke så veldig mye om. Så vi opplever jo at de menneskelige hensyn tar dem ikke. De har et veldig enkelt svar. Det er kirkeasyl, det kan dere avslutte. Det er bare å pakke sammen og reise tilbake til Sri Lanka, så er alt løst. Det er jo det de prediker. Så vi som omgås dem nesten daglig, vi ser jo at dette begynner å ta veldig på. Det er fryktelig at det skal gå an å behandle mennesker på en sånn måte. I mine mest mørke øyeblikk så har jeg sagt at egentlig så burde jo noen stilles til ansvar for den umenneskelige behandlingen som de utsettes for. Det er jo et godt poeng da, fordi at Stortinget har jo tatt denne beslutningen om at de skal nærmest, altså politikerne skal ikke inn i enkeltsaker. Man har overført en hjemme eller et ansvar til UNE her. Men det virker på meg som at UNE, altså man også har overført nærmest ansvaret for UNE. Altså det ligger under justis, det er veldig klar over. Men det virker som at man ikke har en slags styringsrett lenger. Man har ikke en slags rett til å, man har ikke en liksom at politikere, det er selvfølgelig veldig sånn convenient, det finnes et norsk ord for det, ganske sånn behagelig å lene seg tilbake og si at dette her er liksom, men du kan ikke lene deg tilbake fra det ansvaret, det hviler jo et politisk ansvar i styringen av UNE.
Det kan man ikke springe vekk ifra. Og når man ser hvordan dette her foregår, og hvordan rettssikkerheten lir i denne behandlingen av særlig denne saken, i denne saken her, så er det jo et politisk ansvar. Men det virker som at man tror at man har delegert det ansvaret. Og da, når man har delegert det, så forsvinner det ikke. Men det er jo, likevel, det vet alle som har vært ledere, jo, du kan delegere et ansvar, men det er du som sett med det siste ansvaret til slutt. Og det virker det som at det klarer man politisk sett å liksom bare nærmest si at det er umulig å overprøve. Liksom. Politiker kan ikke overprøve UNE. Selvfølgelig kan man det. Altså, det gir jo på mange måter så kan man jo få en følelse av at UNE har jo fått et slags carte blanche fra myndighetene, når de så konsekvent slår fast at nei, vi blander oss ikke inn i enkeltsaker. Da gir de jo dem all verden av spillerom. Ja. Og jeg opplever jo at denne saken har i hvert fall vist meg at vi har i hvert fall to ulike standarder når det gjelder rettssikkerhet i dette landet. En standard som gjelder for norske statsborgere og en annen som gjelder for asylsøkere. Og som da har en atskillig dårligere rettssikkerhet. Og jeg tenker jo at i et demokratisk land som Norge så burde det ikke være noe forskjell på noen. Rettssikkerhet burde være det samme uansett. Ja, og det har vi jo både nedfelt i grunnlov, og vi har nedfelt det i også utlendingslov. Altså, det er ikke sånn at vi, hvis vi ønsker det, kan overse menneskers rettssikkerhet. Og dette er jo ting vi er forpliktet til i både menneskerettighetene som er nedfelt i grunnlov, og som man ser igjen, som står over alle disse sektorlovgivningene. Så dette er et ansvar Norge og Storting og regjering ikke kan løpe ifra. Man kan ikke ha den der behagelige armlengdes avstand til enkeltsaker og bare vise til at dette er ikke noe som man skal. Så dette er et klart ansvar, og jeg synes det en ting som blir klart for meg, det er at det bør gjennomgås hele liksom UDI, altså utlendingsdirektoratet, utlendingsnemnden, hele det systemet vi har for folk på flykt og rettssikkerheten til folk som innvandrer til landet generelt. For det er åpenbart for meg at her er det store mangler. Men så tilbake igjen til situasjonen i Finnsnes, Dilane. Jeg vet at du har ikke så lyst til at jeg skal stille deg spørsmål, men jeg prøver nå på nytt, for vi hadde en veldig fin samtale her tidligere, og det er klart at håpet har gått opp og ned. Til slutt så, ja, man tror man har en god sak, men så kommer UNE med sine konklusjoner og bare glatt overser det. Hvor er det du finner, og foreldrene dine, hvor er det dere finner håp nå? Det er du som står frem. Så vi har, ja. Vi kan løse opp denne saken. Ja, det er som eneste håp har vi. Ja. Men vi tør ikke å reise tilbake til Sri Lanka. Og samtidig, vi gir oss ikke. Ja. Nei. Og det tror jeg er situasjonen for alle oss i dette rommet her, og mange, mange hundre flere med oss. Det er så lenge det er engasjement, så er det håp. Og vi kommer aldri til å gi oss. Det er liksom et eller annet som skjer. Når man har blitt kjent med den saken her, så kan man bare ikke gi seg. Det er helt rett. All right. Ok, dette var en veldig fin prat over et helt forferdelig tema, men et ekstremt viktig tema. Både som enkeltsak og som stor prinsipiell sak. Så får folk bare kaste seg med, støttegrupper, trykke like, alle ting dere klarer å gjøre. Dilani Colin er på Facebook. Bare trykke like og gi støtte, rett og slett. Og så gir vi oss ikke før seier. Vi skal ikke tape den saken her. På den ene eller andre måten, så skal det gå. Tusen takk. Det er veldig viktig. Ja. Det gir håp. Ja. Ja, tusen hjertelig. Takk skal dere ha, alle sammen, og få en veldig fin måte. Selv takk. Nå på, alle sammen.